var ikke det en riktig flott film, dere? Og nå har vi kommet til avslutningen av programmet. Og det tid for å dele ut byggenæringens ærespris for 2019. Byggenæringens ærespris går til en person som har gjort noe ekstraordinært bra over tid for vår næring, og som fremmer og bidrar til positiv utvikling for byggenæringen, både nasjonalt og internasjonalt. Årets vinner har hatt en skapertrang som helt utrolig, helt siden barndommen, og han flyttet tidlig til utlandet. I 16-årsalderen valgte vinneren sin yrkesretning, og utdannet seg senere ved det tekniske universitetet i Graz i Østerrike. I 1989 vant selskapet den internasjonale arkitektkonkurransen om å bygge det nye biblioteket i Alexandria i Egypt. Og gjennom de siste 10 årene har byrået vunnet flere store prosjekter verden rundt, som Den Norske Opera og Ballett, minnepaviljongen på Ground Zero etter 11. september, Kong Abdulaziz kultursenter i Saudi-Arabia, operahuset i Busan i Sør-Korea og besøkssenteret til Lascaux-grottene i Frankrike, som på UNESCOs verdensarvliste. Vinneren opptatt å være en god inspirator som bidrar til å skape selvmotiverende team og kollektiv, og alltid sørget for at det teamet som avsender av de store prosjektene. Vinneren har gjennom samspill med andre fagfolk skapt svært gode resultater for samfunnet, og ikke minst sine oppdragsgivere. Og han har satt et internasjonalt fotavtrykk for norsk arkitektur og byggekunst som helt enestående. Hans selskap, Snøhetta, har i over 20 år inspirert norsk byggenæring til å se utover landegrensene. Det for meg en stor ære å tildele byggenærings ærepris for 2019 til Kjetil Tredal Thorsen. Gratulerer. Kjetil, dette symbolet på denne prisen som du inderlig fortjener. Det en skulptur lavet av Per Ung. Han har nå gått bort, men han var også en stor kunstner. Du har vært en kunstner av dimensjoner på din front. Gratulerer. Har du lyst til å si noen ord? Eller vil? Jeg må få benytte anledningen. Det er, tror jeg, bare tredje gang denne utdeles. Og så det sånn at det plutselig så det altså arkitektfaget som står i fokus når det gjelder prisen. Og det var overraskende, jeg må si det. Kjempeoverraskende. Jeg setter veldig stor pris på det, særlig med tanke på at arkitekter ofte blitt sett på de i bransjen som faktisk ødelegger prosjekter som i utgangspunktet ganske bra. Og det det nå slutt på, så jeg takker virkelig for inkluderingen i det gode selskap. Som dagen i dag har vist tydelig, så bransjen som helhet på rett vei. Men det tid for reell handling, og vi må handle fortere enn det vi gjør i dag. Det krever gjennomføring på veldig mange områder. Utdanningen har det ikke vært så mye snakk om i dag, men den ekstremt viktig for å vite hvordan vi skal etablere de nye stillingsbeskrivelsene
og de nye fagretningene som kommer. Vi må etablere tverrfaglige modeller som beveger seg ut av møterommene. Vi må ha kjappere implementering av forskning inn i det vi faktisk bygger. Og det betyr at det må implementeres kjappere inn i lovverk og i regelverk. Vi må kunne ferdigstille eksempler på bygd realitet som det går an å måle, som vi får effektiv erfaring tilbake fra, som vi kan bruke i videreutviklingen av de ambisjonene vi skal sette. Derfor drister jeg meg frem på å bruke anledningen her nå til å si, hva om vi fremforhandler i fellesskap noen ganske store områder som byggreist er lignende, hvor vi stiller krav om lovverksfrihet i utviklingen av disse områdene. Hva om vi sa, legg alt dødt for fjern hele regelverket, fjern absolutt alt som har med bygningsloven å gjøre, inn i disse produktene. Og da må bransjen være generøs og ansvarlig, og ikke bruke det til en profitt eller inntjeningsmaksimering. For da kan vi trekke erfaringen ut av reell informasjon. Vi kan komme til et punkt hvor det erfaringsgrunnlaget som vi utvikler kan brukes gjennom prototyping, og vi kan ikke skalere opp. Det er ikke mulig å teoretisk think big. Det kan bare gjennomføres big. Så jeg veldig glad for Biggs bidrag i dag, selvsagt. Jeg kjenner David godt. Vi har vært kollegaer i mange år. Det var en utrolig inspirerende konferanse. Det er faktisk en av de aller beste konferansene jeg har vært på i løpet av de siste årene. Så tusen hjertelig takk. Jeg tror løsningene finnes, men ansvaret ligger hos oss i denne sal. Tusen hjertelig takk. Nok en gang. Gratulerer. Takk. Vi må få lov til å ta et bilde av deg med de... Og så må du stå i midten. Og det var det endelige tegnet. Nå tar jeg av meg. Sånn. Hjertelig. Ekstra applaus til vinneren. Tusen hjertelig takk. Tusen takk. Gratulerer. Da er vi nesten ved veis ende. Jeg har jo nå skjønt, har vi fått bekreftet også, men håper det har vært en inspirerende og en læringsfull, heter det, dag. Vi sier at det heter det. Nå husker dere kanskje